Vi snakker 19. juni, og kommer med til Rigda, nettopp landet med Ryanair, på vei inn og vei til byen. Nå skal jeg treffe Tom og Tore som er på roadtrip. Gutta boys, Johansson Brothers, de har ikke kommet enda, de er vist en 6 mil herfra enda. Så jeg får komme meg på hotellet og få på meg shortsen, for her var det... Ja vel... 25 grader pluss. Deilig. Så, vi får se til de dukker opp. Det var ikke galt. Skål. Da vi på et av torva midt inne i gamle byen, vet du. Vi koser oss. Så, nå regner jeg med at gutta snart kommer. Så, får vi se om de finner frem. Nå begynner det å nærme seg klokka halv åtte. Nå tror jeg gammel gutta kommer her, tror jeg. Fint vær i Latvia. Her var det jo ikke litt å pisse. Kan du begynne å se på meg? Her kommer jeg. Ganske å skaffe frokost, vet du. Her er litt av hvert. Her har jeg nok egg og bacon. Da ser vi kake. Det har jeg. Det er til å være kjampis til frokost. Ja, jeg ser det. Det er snart det. Så det er da vi får på oss tøflene på hotellet, eller ikke? Vi kan lese VG og sjekke Instagram og Facebook. Ja, vi kjører kulturen i Latvia her. Vi legger disse utånd som vi gjorde i Sverige i gode gamle dager. Vi må kjøre forbi. Ellers er det jorde på jorde, eller skau på skau. Rimelig flatt. Hei, Tore. Nå nærmer vi oss grensa her, eller rett og slett, vi nærmer oss ikke akkurat nå, for nå sitter jeg Tore bak i politibilen. Som går dette sånn. Det er litt deg som bør. Speeding! Ja, da var vi hjemme på vei igjen. Tore, vet du, har du pause i politibilen? Yes! Hadde du e-condition der, eller? Nei, det var dritvart. Måtte du betale for det? Ikke betale, men... Ifølge vedtektene så skulle jeg betalt 80 euro i bot. Men det slapp vi. Det er bra. On the road again. Da har vi grensa til Lithuania. Lithuania. Da har vi Litauen, vet du. Her kan vi gå på Arihandel. Her kan vi kjøre 130. Da er det pause på Statoil. Her er de pølse for en tida. Nei, nei, vi går akkurat det takt. Se her, så har vi kommet oss inn i Vilnius. Det er jo ikke det hovedstaden da. I Lithuania. Vi må ta oss med i byen. Vi kan finne gamle byen. Kan vi kjøre inn da? Nei, vet du, her... Her er det pissing på gang. Midt i bøyen. Det er sikkert noe kjent nå i Vilnius. Vi tar en selfie og så... Her er vi da. Det ser ut som det er pølse, men det er bare potetmos i tarmer. Og Tore har fått seg potetmos. Med grisøre. Ja, med grisøre stekt. Han derimot har kjøpt suppe. Kjøpsuppe! Da har vi kommet oss til flyplassen i Vilnius.
fått satt fra oss bilen her på VIP-parkeringen, og så skal vi ut og flyge. Ja, da har vi flyttet og mellomlandet i Kiev, Ukraina. Men på vei til... Så skal vi inn på flyplassen her, og så skal vi videre. Så skal vi til Chisinau. Nei, da blir det en orrhanne. Nei, fasane hadde vist. Her har vi Venus, trygge og slappe opp ut av døra vår. Her har vi... Er du klar? Ja, jeg er klar. Her har vi rommet, vet du, sjekk. Det er fint. Fint rommet. Ja, stor sjekk. Jeg skal legge meg på banen først. Ja, da har vi en skikkelig banen ut av den kule lyset i... Og boblebanen. Ja da, da er det ned trappa til frokostsalen. Her er poolområdet vårt, vet du, på hodet. Her kan jeg kåken her opp trappa nå. Fint, hør du. Jeg er ute på tusletur i Moldova. I Chisinau. Chisinau. Det er godt og varmt. Det kan man trygt si. Nå fant vi en mål. Her er det Jurassic Days. Det er jo fint. Ja, Tom havnet i barneparty. Det er bursdagparty, vet du, på gang. Ja, vi, der er bursdagpiken. Tom koser seg. Stort posta i Kiev, vet du. Det er her alle turister skal gå. Derfor ser vi her. Nå har turistene klart å finne noe ordentlig turistmessig her, vet du. Ja, ja, ja. Da er vi på vei til en megastatue. Den er 90 meter høy.